What? Den traff ikke deg, Anders? What? Mercy dead. KTK. Sorry, jeg drept diva, de lignet på hverandre. De er like stort, men jeg fikk begge to. That's going down in the year album, man. Mercy dead. Heroes and stabbing it! Yeah. Så du det da? Det var som om han snublet liksom. Å faen, han stener opp. Det er så smalt. Nå klarer jeg på det syke resistenten her, eller? Skjø da. Det er snart, sant? Og det er jeg, for å få mest mulig til å skjolde. Quacka! One behind my bad attackers incoming. Fucking bitch, I can't. Helt timmiga. Da er den liksom. Fy faen. Nei, den der er jank. Tracer Tracer er kuller. What did you just say about me, you little bitch? Det var litt vel mye. Jeg tror jeg ser skikkelig rart det ellers. Brian. Da har vi det vi trenger. No homo first, no homo. Yeah, no homo. It's just a bro job. Vi trenger support, Anders. Jævlig kall opp burst her, Anders. Jeg hiler. Muslim blek. Farah! I request the SS. I have 2 HP, is it? Åh, tranquility. Fan, kan du stikke av? Åh, det er Dolphinus, det er skjønt ingenting. Jeg trodde han unit blokka meg. Kan du stikke av? Jeg bare... Du ser disse huge blabber stakk, du. Jeg var på utsida av veggen, og jeg skjønte ingenting. Ah, shit. God, that's embarrassing. Anders! Pardon, I was in the bathroom. Soldier 76, reporting. Can't do it, I thought. Hello. Wow, I actually saved him. Oh my god. Healing incoming. Genji is left up a point. Ah, dead. Ah, mamma mia. No, no, did he get that? What? You know, yeah, that don't show me. You saw it, don't show me. This is too easy, you know. Så tror jeg at du kommer fra så langt på siden. Dodge. Stopp igjen. Bare vi må kjappe oss da. Skal jeg kjappe deg? Fly på point, skal jeg si. No power up. Get in there. Go on in! Nå, vi skal ikke komme til da. Så det er kanskje. Nei, Genji, du har skjedd meg! Åh, jeg kjekker han!
Got him!